I dag skal jeg snakke om noe jævlig seriøst og rett og slett helt messed up. For en måned siden blusset det opp et drama mellom Voldelig Ole og Chris Haade. Et tema som skapte ekstremt mye oppmerksomhet, og som jeg har gjort en video på her oppe i høyre hjørne. I samtid med dette dramaet ble videoen om omfattende drama fjernet fra begge kanalene. Og dette var selvfølgelig noe som skapte spekulasjon rundt om Nordic Screens hadde sensurert altså, videoen til Voldelig Ole, noe jeg også har en video om her. I dag har jeg mailen Nordic Screen sendte i henhold til fjerningen av voldelig Ole sin video. Og, men altså, før jeg viser denne mailen, så må jeg bare si beklager til Voldelig-Ole, som jeg misbrukte tilliten til, for å skaffe denne mailen. Jeg sverger til deg, Ole, om at denne mailen er det eneste som ble hentet ut. Og jeg vet at det var en jævlig uetisk måte å bringe frem informasjon på, men jeg håper likevel at vi kan ta en skikkelig talk liksom over Skype eller noe, når alt det her er over. Og så håper jeg at du føler at det her er verdt det, da. Uansett, til det dere alle har ventet på, mailen fra Nordic. I mailen fra 2.12.2016 sier kanalansvarlig Ivar, som vi ikke omtaler med fullt navn her, at han anser videoene til Ole som mobbing. Han kommenterer også at Nordic ikke ønsker partnerkanaler som opptrer trakasserende eller sårende mot andre partnerkanaler, og deretter ber han veldig tydelig om at Ole skal depublisere begge videoene. I tillegg til dette legger han også frem en veldig tydelig konsekvens som kommer til å utspille seg dersom Nordic samarbeider, nettopp at Nordic selv skal rapportere videoen til Ole til YouTube for nettmobbing. Men ikke nok med dette, Ole hadde også midlertidig blitt flyttet over til Nordic Open dersom han ikke hadde fjernet videoene. Som dere sikkert ser, så er det her helt absurd. Det Nordic gjør her, er å skape sine egne definisjoner på mobbing, trakassering og æreskrenkelse, og dette er kriterier som ikke omfatter noen av videoene til Ole engang. I kontrakten til Nordic står det at videoene til youtuberen må oppfylle retningslinjene til YouTube, og at videoer kun kan fjernes om de bryter disse retningslinjene eller setter Nordic i dårlig lys. Og da kan vi selvfølgelig spørre oss selv i hvilken grad dette egentlig hadde skadet omdømmet til Nordic? Jeg vil uansett punktere at det er en grunn til at alle de dyktigste youtuberne forlater eller har forlatt Nordic nå, og at Nordic kanskje burde jobbe litt mer med åpenhet rundt sine interne problemer, fordi det er nettopp disse som ødelegger omdømmet til Nordic og har gjort Nordic til det mest omdiskuterte nettverket på norsk YouTube. Dette kunne gjerne vært en video direkte til Nordic i håp om at de kom til å endre på de absurde fremgangsmåtene sine, men vi så jo alle hva som skjedde da Mino prøvde det, og hvilke bullshit-svar han fikk av Nordic på akkurat den videoen der. Derfor oppfordrer jeg til å dele denne videoen. Om du liker videoen eller subber, spiller ingen rolle, men jeg hadde satt altså stor pris på om så mange som mulig kunne delt denne, slik at folk kan få med seg hvordan Nordic opererer, før de eventuelt tenker over å bli med. Og så et lite tips dersom du har lyst til å se videoen om igjen, det er å laste ned videoen ettersom sannsynlighet for at Nordic kommer til å prøve å ta den ned, er enorm. Takk for oppmerksomheten i denne videoen. Vi snakkes.